Dette er noen av de tingene LO har kjempet frem gjennom faglig kamp og streik. Hva synes du om det? Fødselspermisjon. Men jeg jo ikke gravid. Ser jeg gravid ut? Lønnsøkning. Jeg trives noe best på 5K-drattet. 5 ukers ferie? Hvem trenger så lang ferie? Come on! Betalt overtid. Hvis jeg vil jobbe 12 timer uten ekstra betaling, så må det være greit. Oppsigelsesvern. Jeg kjenner i hvert fall 3 som skal ha det sparket. Hæ? Vernestyr? Jeg har jo klatret i treet siden jeg var 5. Pensjon? Hva er det for noe?